Hei, mitt navn Hanne Lisbeth Løite, og jeg jobber som redaktør på service og samferdsel I NDLA. Som dere vet, så skal ny revidert læreplan på service og samferdsel VG1 tas I bruk fra august. Vi I NDLA stolte av å kunne fortelle at vi I rute og kommer med nytt og oppdatert lærestoff til høsten. Også med samspillet mellom fysisk butikk og nettbutikk, og hvordan kan det føre til mer fornøyde kunder og økt omsetning? Lær om tradisjonelle og digitale salgskanaler på NDLA. Har makta flyttet seg fra produsent til forbruker? Lær om verdikjeden som snus på hodet. På NDLA finner du nesten 100 nye varierte oppgaver, blant annet 20 oppgaver med fasit på økonomitemaene. I tillegg finner du en interaktiv oppgave om målgrupper. Lykke til med planleggingen av et nytt skoleår.